Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. God morgon alle sammen, og god torsdag! Og ikke minst velkommen tilbake til en ny episode her på Torsdags Ekstra. Så ja, ny vri på starten i dag. Jeg ikke hjemme. Jeg her. Jeg på butikken. Jeg har kastet meg i traktoren og kjørt ned, fordi at han butikkmannfisen, han skulle bort. Så jeg måtte bare reise ned og få hentet ut denne før han låser sjappa og stikker for i dag. Så, da vet ikke han garantert hva som skal skje i dag. Jeg pratet jo med han om dette sist. Mø skal kjøre på kalk. Ikke blir nok med det at vi skal kjøre på kalk. Når vi er ferdig med å kalke opp i dag, så skal vi rett og slett ta og bytte ut kalk med kunstgjødsel. Og så skal vi ta og kjøre kunstgjødsel ned på det jordet som vi slo og pressa på ja, to episoder siden vi det vet. Fordi i forrige episode da samlet vi sammen buntaten og ordnet litt. Så har jeg pratet med butikkmannen angående helm. Helm kunne han fikse, det han får ikke tak i dag. Så hvis vi hadde via, så kunne vi ha tatt inn dyr i dag. For han sa det at han hadde alt annet vi trengte, men helm hadde han ikke noe tå akkurat nå da. Men han kunne ha skaffet, så det var ingenting vi skulle bekymres for. Fy flate, han holdt på å gå rett i traktoren da. Gjerning. Så i dag skal vi være produktive i en hyggelig arbeidssetting, og i dag så er ingenting som skal gå gale. I dag skal alt få løt å gå på skinner. Det har jeg bestemt. Ikke noe tull. Sånn. Nå kjører vi snart forbi nye heimplassen vår, eller heimplass og heimplass, plassen vi har kjøpt i hvert fall. Så det vi skal prioritere på den plassen. Vi skal få leide ut hovedhuset, fordi hovedhuset står tomt. Der har ikke jeg meint meg til å bo. Jeg vil bo der jeg bor. Jeg vil heller kjøre den turen opp og ned til dyra. Og så skal vi montere kamera i fjøset, slik at vi hjemme kan sitte og følge med på hva som skjer, og når kalvinger og slik er i gang, så kan vi bare følge med på kamera da, så slipper vi ut det her med å drive om at det styrter opp og ned. For da reiser vi ned hit kun når vi trenger, og ikke i slik ja, joyride-kjøring. Så det blir bra. Så det skal jeg få prioritert. Det er mye jeg skal prioritere nå. Det begynner å bli veldig mye jeg setter i gang på en gang. Men det er dette som er da. Vi er lurt å fylle episode uten med det vi kan. Og så har han Toleif kommet hjem igjen. Så han lurte på om vi kunne få fjernet møkka snart. For at han var litt lei at det var dritt der. Det er skjøna i det altså. Så kanskje vi etter vi har fått leima opp og slik i dag, eller kalka opp da, og gjøsla opp, at vi skulle tatt oss tida til å gjøre han Toleif litt bli. Så kanskje vi skulle brukt den hjullasteren vår litt. Eller så blir det gravmaskin og traktor henger med for så. Men da skal jeg få fylt opp denne her, og så bare se hva som er ute på jordet om ett sekund. Sånn. Da har vi fått i leim, så da skal vi se da. Hvor lang tid går det på å leime opp det jordet vårt? Jeg tror det faktisk vil gå sin tid, ja. For det er ganske stort areal i dette her. Vi får ta det som det kommer. Sånn, ha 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 ha, lille. Da blir det bra. Vi må jo gjødsle opp at dette her er litt mer med da. Det sier seg jo selv. Så når dette gjorde her, å fy flate! What? Sjekk på den limeforbruken da. Oi. Ja. Og var ikke dette her så mye å skrate til, men vi skal få sette i gang at med å kunstgjøsle og slik her. Fy flate!
Jeg får reise til å fylle opp at det da. Sånn. Da er jeg kommet med på plass, så da skal vi få rygget oss opp under her da. Jeg prøver å kjøre opp at sporene mine er da ettersom at dette er nysodning, slik at det mye slik at det mye ødelegger deg i hvert fall. Da. Kjør på. Nei, men i alle land. Oi, det glemte jeg, ja. Sånn. Det er en slik egen unload, nei, unfold-funksjon på den her. Og hvis ikke den er på, så da fungerer den ikke. Herregud. Men den, jeg må aktivere den hvis jeg skal få fylt den. Det synes jeg er skikkelig dumt, da. Men det går. Så nå skal vi bare trava på. Ja, veldig fin den massen her, altså. Jeg regner med da at folk kommer sikkert til å si at å, du bruker jo aldri noe annet traktor og slike ting. Det kommer, altså. Jeg kommer til å gjøre det, så ikke bekymre deg for det. Fy flate! Jeg vet ikke hva, jeg kommer til å kjøre litt, det er noe som kommer inn at på slutten, når vi nemmer oss å være ferdige, for dette her går ikke an. Sånn! Endelig ferdig med det prosjektet, for å si det rett ut. Men det var så fint vær i dag, så jeg fikk lyst til å prøve å kjøre litt 135. For det er sjeldent å bruke denne her til noen slike store arbeidsoppgaver. Og det kan sikkert hende at det er noen trykker som tenker, å nei, den der, men dessverre ja, den der. Jeg synes den er festlig, jeg synes den er underholdende å kjøre, og jeg koser meg når jeg bruker traktoren. Så derfor så synes jeg denne her er fin. Det er liksom litt slik, det er jo norsk da. Så jeg øfter slike traktorer, altså dette der i sånn type terreng som jeg kjører i nå, bratt og smalt og slike ting. Så det eneste han skal passe seg på med disse gamle traktorene, og det er vel kanskje de fleste klar over, og det er da at det blir litt dårlige bremser med tidens løp. Ja, men nå får vi håpe nå da at han ikke mønsjer gjennom kunstgjødsel like mye som han mønsjer gjennom... Det gjør han faktisk ikke. Åh, det var gutt. For det var helt forferdelig hvor mye han kjørte gjennom til lime. Eller kalk da. Jeg husker ikke hvor mange ganger jeg var oppatt og fulgte, men det var mange ganger altså. Der ja, går litt tungt i oppover bakken, men det er bra det. Som er lagt på gøtt lag med kunstgjøsel. Fabelaktig fin mod, altså. Han som har laget denne modden her, han er fantastisk modder. Jeg liker denne så gøtt. Jeg har alltid syntes gammel Massey Ferguson er kult, det har jeg jo sagt dere kan før. Så jeg trenger jo ikke terpe på det. Men når det dukket opp en slik traktor, så dette her er her i spillet, så var jo dette her i gullgruve det er for meg da. Jeg har så mange oppgaver jeg kunne ha tenkt meg å bruke slik traktor på før i spillet. Og nå når jeg endelig har muligheten, så kommer jeg til å bruke den for det det er verdt. Altså. Så dere skal få se denne her mye mer fremover, for det er mange, og da mener jeg mange arbeidsoppgaver jeg har lyst til at denne her skal få lov til å delta på. Så vi får se da. Jeg drev og fantaserte om at jeg skulle sette på meg en hytte, men nå når det er så mye fint vær og varmt og slike ting, så er det kanskje dumt. Kanskje er greit å beholde den som den er, at vi kjører hyttelaust, sånn. Vi må se hvis at vi nå legger oss inn at sånn cirka her. Plaffer vi ganske greit med det sporet som var der. Det gjorde vi. Nå er det bare for meg å gå et tak ut. Rydde meg bare opp at det er der etterpå, for det, egentlig så er det dumt gjort om jeg da, å skifte spår slik som jeg gjorde. Men det er lettvint da, vet du. Sånn, og så skal vi bare stoppe Patreon litt. Og så i gang igjen. Nå ser dere ikke han der i svinga, men det er vel kanskje ikke så lett for dere kan se på mobil eller hva dere ser på. Hvis dere kan... tenk over det, så skriv i kommentarfeltet om de kan se det jeg ser, at bakken endrer farge. Eller om at de kan faktisk ikke se det. For det, hvis de kan faktisk ikke se det, så burde jeg kanskje prøve å gjøre litt om på grafikken til at de kan se det. Jeg ser det i hvert fall klart som dagen nå, da, når jeg sitter her.
Men så sitter jeg nærmere skjermen, og så har jeg stor skjerm. Så det skal godt gjøres å ikke se det. Hva? Bommer nesten, ja. Men jeg har drevet og tenkt litt på hvor er det med eventuelt skulle lagt den møkka ifrån Tool Life. Hvor er det med skulle egentlig ha lagt den den? For jeg kom på det etter jeg hadde pratet med han, at jeg kunne hjulpet med det der og der, så kom jeg på at hvor i alle land og rike er det jeg skal legge møkka nå? Har vi egentlig like dårlig plass og egentlig like lite lyst til å ha det rotet der selv? Så vi får ta oss en tur opp den da, når jeg har fått gjort ferdig dette her, og så får vi ta oss en titt litt rundt oss, og så er det noe plass vi har til rådighet som vi kan bruke, eller er det ingenting i det hele taket? Jeg tror det kan bare lurt, for jeg har ikke lyst til å dra det opp i garn, det er det i hvert fall helt sikkert, og jeg har i hvert fall ikke lyst til å dra det ned hit. Da blir det liksom flekt der rot på rot. Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor han stresset seg om å få det ut, men jeg forstod jo slik at det nå var nok nok. Han hadde håpet på at det var borte til en kommet ifra ferie, sa han. Masa mann. Er det bomma nok på plass her nå? Nei, det er det ikke. Hva er det at nede i hullet her da? Ja, vi får ta denne der slags stripa her da, først. Det er vel da minst bratt opp der vi kjørte ned først. Så hvis at vi bare dreg på den stripa her, sånn. Og så tek vi furus. Og kjøre ned at her. Jeg tror det blir best slekk. Åja, nå får vi passe ut som vi ikke sklir. Sopat her. Ja, det har vært egentlig ganske hipp som happ, tror jeg. Eller kjørte vi litt fortere her? Jeg tror kanskje vi kjørte litt fortere her. Da var det ikke hipp som happ lille, da. Nei, men han ser jo det.
Nei, vi ferdige med dette i dag. Det er bare noe vi kan rett og slett blåse i. Så vi får bare få kjørt dette lasset her, og så tror jeg etter vi har gjort det, så tror vi reiser opp, og så får vi vaska rein traktoren, og så tror vi rett og slett gir oss for i dag. Men jeg er litt usikker på hvordan dette her ble nå, men jeg har gått batteritom på mikrofonen min. Jeg er usikker på hvor langt bakover i tid jeg gikk strømtom på dette her. For jeg har ikke følt med. Så jeg håper at ikke mikrofonen har vært borte før lenge, at jeg kan redde det litt. Så ja, det var jo veldig dumt. Ordentlig dumt. Det skulle vært et slags form for noe som sier fra. At du skulle fått deg et pip i øyra hvis mikrofonen din hadde gått strømtom. Det hadde vært veldig høyt sett pris på, for min del i hvert fall. Så jeg fikk skikkelig dårlig følelse i magen og tenkte nei, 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 tenkte jeg da. Oi. Det er noe å sitte og følge som er på om mikrofonen min slår inn at jeg klarer å kjøre borti. Ja, men så derfor så tenker jeg, det var derfor det ble slik her kjapt bestemt at jeg tror vi seiler også for i dag. Fordi da har vi i hvert fall farta gjennom 25 minutter i dag. Lite arbeidsoppgaver vi har gjort da. Det skal jeg da være ærlig å si. Så vi har jo bare farta gjennom to ting. Det er... Eller tre ting blir det da. Kalking, gjødsling, og så begynte å kjøre møkk. Så alt innenfor, det er det. Sånn, skal vi bare kjapt parkere her. Få kjapt blåst av traktoren. Han er så møkket, så nå tenkte jeg at nå vil jeg spandre på en vask. Sånn, hva skal da? Han blir vel noe møkjøtt denne hengeren med, men jeg tenker som så er at det største greia her er å ha reintraktoren. Vi kjører rundt nå og tek på oss oppdrag og slik, og da er det greit at utstyret ser velholdt ut. For det er mye lettere å gi jobben til en som du ser har rent og ryddig utstyr, kontra en som ja, ser ut som han kjører noe gammelt han har funnet fra krigen. Så da, Mr. 3090, skal du få stå der i natt, så skal jeg komme med ned og inn, ta kvelden, og få sette den der pratediktaturen på lading, sånn at i hvert fall jeg har strøm. Så det, nei men, da sier det slik at de kan få koserykkene i VKs tid, og så slå oss med tilbake og satt her om i VK, så får de ikke fortsette å se på serien vår midt i veka. Så det, nei men da tror jeg det sier det slik at fram til neste gang så sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!